med cirka en kilo reker. Den kommer til å komme ut på karret her. Og håpentligvis så lukker vi fram så mange arter som mulig, og så skal jeg snakke litt om de som kommer fram. We'll start with a little appetizer very soon. This will appear in the middle of the tank here. And hopefully this will lure out as many species as possible. Vi har snakket litt om tanken først. Den som sagt den største tanken vi har her på huset. Den 36 meter lang og 17 meter bred, og den 7 meter dyp. Her det ufiltrert saltvann, som vi henter cirka 20 meter utenfor kysten. Dette lager et så naturlig habitat som mulig for fisken. This is the biggest tank we have at the house. It's 36 meters long and 17 meters wide. So it's 7 meters deep. The water is unfiltered salt water, and we get 1 kilometer out of the coast here. Makes a very natural habitat for all fish. Da kommer veldig snart dykkeren fra deres venstre side. The dive will soon appear from the left hand side. Here it comes. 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 In the yellow bag, he carries about 12 kilos of herring, squid, and cod. Da tenker jeg vi kan begynne å snakke litt om seia. Det den mørke fisken dere ser veldig mange av her. Den med den sølvstripa langs armen. Seia en veldig smart og ganske sky fisk. De samler seg opp i store stimer der hvor det mye mat. De blir opp til 1,5 meter lang og 25 kilo, så de blir ganske store. Den sølvstripa i Marias kroppe, det faktisk et sansorgan som Seia bruker til å kjenne bevegelser i vannet og orientere seg. The dark fish you see a lot of here, with the silver stripe along its body. That's the rock salmon. The rock salmon is very smart and very clever. They usually gather in big schemes for their slugs of food. They can be up to 1.5 meters long and weigh around 25 kilos. This is the thornback ray that looks like the ghost. Pinnskata har øynene på ryggen og munnen på magen, så han kan faktisk ikke se maten han spiser. The thornback ray has the eyes on the back side of the mouth, on the belly side, so you can actually see the food it's eating. Thank you.
Because there's so much activity.
Da ser det ut som avposen er tom for nå. Da sier vi tusen takk til Anton.